Her må vi se hva som er på grafene. Og det som er på grafen her, det tror ikke jeg har greid å skrive på dessverre, men det kan jo dere gjøre. Her er det hva for noe? X eller Y. Så skriv på en X her nede på side 123. Alle tar opp kompendiet på side 123. Og så skriv inn på en X her nede på side 123 på figuren der. Her skal det være en X. Og da skjønner vi hva som skal være her. Her skal det være en Y her oppe. Og hvis dere vil, så kan dere skrive Y parentes hva for noe? X, ja. Og det betyr at Y varierer med X, ja. Det er helt rett. Så når vi har en Y oppe, så skjønner vi at det som er på, jeg skal til å si, det som er på X-aksen er X. Bra. Og så kan dere fortelle meg, hva er den røde linjen her? Denne røde her nå, hva slags linje er det? Denne røde her. Hva slags linje er det? Det er budsjettlinja, ja. Det sier oss hva slags budsjett vi har, om vi må være innenfor budsjettet. Og det å være innenfor budsjettet, hva betyr det grafisk sett? Det betyr at vi må være innenfor det området her. Altså, jeg greier ikke å tegne trekanter da. Jeg greier bare å tegne firkanter. Men vi må være innenfor her. Altså nedenfor den røde linja. Og det var jo fordi at vi hadde jo egentlig det her. Side 123. Vi hadde jo egentlig P av X gange X pluss P av Y gange Y var mindre eller lik M. Det var det vi egentlig hadde. Vi må holde oss innenfor budsjettet. Og mindre enn lik, det betyr at da må vi være inni denne trekanten her, nede for den røde linja. Og så tar vi og regner ut nytten her, og så regner vi for noen konstante nytta. Og så bare prøver vi oss frem med prøve og feile metoden. Og så prøvde vi oss frem med en nytte som tilsvarer 250 000 nytteenheter, og det tallet har vi ikke forhold til. Så vi prøver å plotte det, og da får vi lage en verditabell, og så plotter vi den svarte. Og så ser vi at den ligger jo utenfor budsjettet vårt hele tiden, så stor nytte kan vi bare glemme den helga. Så bra får vi det ikke, altså. Ok, så prøver vi med nytte tilsvarende 55 000 nytteenheter, og det blir en grønne linje. Og da er vi i hvert fall i noen områder innenfor. For eksempel, hvis vi har 55 000 nytteenheter, så kan vi ta hvor mange liter bensin, sånn cirka? 40 liter bensin, og hvor mange pølsemenyer får vi da? 20. Det er i hvert fall en mulighet, og da bruker vi opp alle 1200 kronene våre, fordi at det punktet her ligger akkurat på 1200 kroner på budsjettet vårt. Ok. Men da får vi bare nytten tilsvarende 55 000. Ok, så prøver vi en blå som er 128 000, og da får vi, ligger den innenfor budsjettet vårt på noen som helst punkt? Ja eller nei? Ja, hvor ligger den innenfor? Den ligger ikke innenfor her i hvert fall. Han tangerer akkurat der, ja. Så akkurat der så har vi en nytte tilsvarende 128 000 nytteenheter, da kan noe enn det. Og hvor mange liter bensin tilsvarer dette punktet? Og hvor mange pølsemenyer tilsvarer dette punktet? Og nytten er altså 128, det er det største. Da får vi ikke mer. For hvis vi hadde 130 000, hva hadde skjedd da, tror dere? Hvor har en nytte på 130 000 ligget? Ja, litt oppenfor den blå. For da er litt større nytte. Og da har vi ikke touchet budsjettet vårt, da vi er utenfor budsjettet, så stod 130 000 nytte, har vi ikke greid å få. Men vi greier akkurat å få 128 000 nytteenheter, og da tangerer budsjettligninger og indifferensligninger på samme sted. Touch akkurat på det ene punktet. Altså den grønne har to punkt, der og der, mens den blå, den har bare ett touchpunkt. Og den som har bare ett touchpunkt, det er det optimale, og så gir maks nytte for oss. Da utnytter vi
ressursene best, gitt at nytta vår beskrevet av den funksjonen her. La oss si at vi kaller den der for nytte for Ole. Altså nytte for PK da. Det er meg selv, X og Y. Og så kan vi si det sånn. Dette er jo bensin, og dette er pølse. Men jeg mer glad i pølse enn han Ole, så jeg vil heller ha 2x ganger y i andre. Og da gjenspiller det at nei, jeg setter mer pris på å få god pølse i menyen ganske ofte enn helga. Så nyttefunksjonen for meg, den er litt annerledes enn nyttefunksjonen for han Ole. Han Ole han er mer opptatt av å tjene penger og kjøre mest mulig drosje. Så han vil ha verdsette bensin mer enn pølse. Mens jeg er annerledes bygd igjen enn Ole. Jeg verdsetter mer pølse enn bensin. Derfor så verdsetter jeg mer pølse i menyen. Så da hadde det blitt litt annerledes. Så jeg hadde hatt et annet optimum enn Ole. Så optimum for Ole, altså x max. Ole var like, hva var det vi sa, 120 liter bensin. 120 liter, mens X og Y-max. Y-max Ole var, hva det var, 10 pølse menyer. Hvis vi har fått det her, så har vi fått noe annet, og jeg vet ikke hva det er, men X-max for PK, det hadde da blitt i hvert fall mindre, la oss si 95 liter bensin. Jeg vet ikke hva det blir her, så nå tar jeg bare fra hodet, bare for å illustrere et poeng. Og det optimale for PK når jeg pølser menyen er i hvert fall noe som som er mer enn dette. La oss si 12 da. Meny. X max Ole. Ja, det er 80 liter bensin. Ja. Bra. 80 liter bensin. Så det her er for Ole, og det her er for en annen bedrift eller en annen person. Så det vanskelige her er å beskrive en funksjon her, men gitt at det er den funksjonen, så er dette den optimale fordelingen som gir maks nytte i den drosjehelgen. Resten av kapitlet kan dere lese selv. Resten av kapitlet kan dere lese selv. Det legger i deres hender. Da ser vi litt av forskjellen mellom videregående og en høyskole. Men det ordner seg, gjør det ikke det. Så går vi på side 135. 135 i kompendiet. 135 som dreier seg om derivasjon. Hvor mange har lært om derivasjon tidligere, slik at de også vet, for eksempel, hvis du har f av x er lik x i andre, og vet å derivere den der. Hvor mange har lært om derivasjon før? Ja, ok, det er kanskje mer enn halvparten. Men nå begynner vi på scratch. Og lære oss litt om derivasjon, og når vi har ferdig med denne timen her, så er vi i stand til å gjøre hele øving 3. For en del av oppgaven i øving 3 forutsetter derivasjon, som vi skal lære om nå. Se på det bildet her, som på side 135 i kompendiet. Er det noen som kan forklare til meg hvorfor det der illustrerer derivasjon på en god måte? Og hva er derivasjon på en enkel måte? Det har vi sagt tidligere. Hva derivasjon er?
3. Derivasjon. Så hvis vi ser på side 136 da, eller 135 om du vil, derivasjon, og du skriver ned det her, for det her står ikke i kompendiet, så slå opp på side 135, kan du gjerne stå det på første siden på 135, kan dere gjøre det her. Kan vi ta det enkleste tilnærmelsen på side, skriv det gjerne på side 135, opp på figuren om du vil altså. Derivasjon. Ja. Skriv det her på side 135. Derivasjon er et mål på bratthet. Så går jeg tilbake igjen til figuren min. Hvorfor illustrerer dette her på en god måte derivasjon? Da spør jeg her, i dette punktet, hva er brattheten her? Bare si om den er stor eller liten, eller positiv eller negativ. Positiv, ja. Fordi at... Ja, og her da? Negativt, ja. Hvis du sammenligner stigningstallet i dette punktet, akkurat der det er nobbypala, eller hva det er, akkurat i dette punktet, sammenligner du stigningstallet der med stigningstallet her, hva slags kommentar har dere? Hva som er mest negativ av disse to der? Hvem som er mest negativ av denne og denne? Den øverste eller nederste? Mest negativ? Den der er mest negativ. Hvorfor er denne mest negativ? For den brattes nedover, ja. Det er kjempebratt der. Her begynner det tross alt å flate ut, da. Så den er ikke så bratt. Fortsatt negativ, men ikke fullt så bratt. Og hva vil dere si om akkurat dette punktet, da? Hva vil dere si om akkurat dette punktet? Det er flatt, ja. Så jeg tror at vi kan skrive en pil på den her, hvis vi skal prøve å tegne dette her, da. Sånn, altså nå er side 135. Og så skriver vi den pilen her, eller den der nobbypallet akkurat i punktet her. Det var en sånn nobbypallet her, og så var vi en sånn liten nål, eller hva skal vi kalle det? Der. Bratthet er lik null, det vil si flatt. Det vil si flatt. Kan vi skrive på det på figuren på side 135. Og så holder vi en nobbypalle her med en liten nål. Og så skriver vi på en kommentar her. Og dere får velge hvilken kommentar dere vil skrive på selv. Hva har dere lyst til å skrive her? Bratthet er lik litt negativ. Vi kan skrive litt da, for dette er litt mindre enn den andre. Så skriver vi her på den. Bratthet er lik litt negativt. Ja. Så vil jeg at vi alle sammen skal slå opp på side 136, og der skal vi skrive en ting som vi angrer på at ikke skrev inn i kompendiet, og derfor skriver jeg på tavlen nå. Det er to små setninger. Og så skriver dere det rett inn på 136, og dere kan gjerne ta det helt nederst på 136, for der har vi plass. Skriver vi derivasjon, sånn, og så har jeg en ener, og så har jeg en toer, så det tror vi får plass til akkurat nederst på side 136.
For vi kan snakke om bratthet i et punkt. Det er det ene, som vi skal skrive på eneren. Eller vi kan snakke om gjennomsnittlig bratthet over et intervall. Så det er to situasjoner vi skal se på, så egentlig helt to generelle situasjoner. Da. I den forstand at det er bare de to situasjonene vi kan se på. Et intervall, nei, en bratthet i et punkt, eller bratthet i et intervall. Det er de to tilfellene vi skal se på i det kurset her. Riktig nok så kan du si at det ene er en grenseverdi av den andre, men det er de to situasjonene vi skal se på. Nederst på side 136, bratthet i et punkt, bratthet i intervall, det er to situasjoner. Hva er dette her for noe av de to situasjonene der? Hva er dette? Det er punkt, ja. Vi har den der, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, nobbypæle eller hva det er, akkurat i det punktet. Så her snakker vi om situasjonen igjen, og vi snakker om bratthet i et punkt. Og det er det vi skal snakke mest om i det kurset her. Bratthet i punkt. Men det er ikke den eneste situasjonen. Vi kan for eksempel snakke om, og hvis vi ser altså på midten på side 136, så ser vi her, hva er det her for noe av situasjon 1 eller 2? Er dette 1 eller 2? Det er 1, ja. Så jeg kan gjerne skrive på her, på figuren på side 136, at det der er derivasjon i et punkt, eller bratthet i et punkt, om du vil. Så det er akkurat det punktet der. Det er bratthet i det punktet. Hvis vi slår opp på neste side og går på side 137, og så ser vi figur 3-3 der på 137. Ja, nå har jeg glemt å skrive på, kan vi skrive her, x der, og hva vil dere skrive her? Hva vil dere skrive her, jeg har glemt å skrive det på? Ja, det kan vi skrive, men jeg har enda bedre forslag. F av x jeg vil skrive her. En funksjon av x, det er helt rett. Så skriv på det dere på figur 3-3 side 137, f av x på y, x på en horisontal aksen. Og da kommer mitt neste spørsmål. Det der, figuren der, hvilken situasjon er det vi snakker om for denne figuren, figur 3-3? Gjennomsnittsbratthet over et intervall. Det er helt rett. Og vi kan skrive denne her ned. Vi har litt plass, tror jeg, til venstre her. Stemmer ikke det? Til venstre for figuren. Hvis vi skriver her, så skal vi skrive to setninger til venstre her, som ikke står i kompendiet, så det kan vi skrive sammen. Det er så lite at vi får plass til det her. Skriv det altså på side 137, og så skriver dere det helt til venstre for figuren her, for her tror vi har litt plass. Stemmer ikke det? Tror vi har litt plass bortover her.
Er dere enige om at vi har lært dette der? Stingestall er jo endringer i y-en hvis vi har en trekant. Det er jo endringer i y-en. Det er på endringer i x-en, stemmer ikke det? Eller sagt på en annen måte, det er slutt. Sluttverdi y minus start y. Stemmer ikke det? Del på slutt x minus start x. Stemmer ikke det? Endring var slutt minus start. Ok, det her er sluttverdien til y, og hva kaller vi den? Den der. Er du enig at denne der kaller vi hva for noe? Hvilken verdi jeg tar? Slutt y, det er... Slutt y er denne verdien. Altså, f av x pluss delta x. Og hva er startverdien? Hvor er det vi starter hen? Det her, det er f. Det er f av x, det er denne høyden. Hva er sluttverdien for x? Hva er sluttverdien for x? X pluss delta x. Hva er startverdien for x? Kan dere fortelle meg noe som skjer i kjelleren der? Hva som skjer i kjelleren her? Kansellere, ja. Hva som kansellere? Ja, det er helt rett det. Den går mot den. Hva står vi an med da? Ja, det her kan vi ikke gjøre noe med. Så vi må bare skrive det her. Så stigningstallet er gitt, som er bare endring av y delt på endring av x. Det er matematisk, det her er norsk. Det er bare matematisk gitt ved det her. Nå kommer det store spørsmålet. Det som vi nå skrev, er det 1 eller 2? Det er 2, ja. Det er rett. Og hvorfor er det, og hvilket intervall er det vi ser på? Så jeg vil ha skrevet ned her, faktisk. Det her, jeg vil ha presisert meg selv og skrevet dette. Stigningstallet over intervallet delta x, altså over dette intervallet. Så det gjennomsnittlige stigningstallet over dette intervallet er gitt ved det her. Det gjennomsnittlige stigningstallet over delta x-intervallet er gitt ved dette. Så det siste teoretiske spørsmålet jeg skal spørre denne omgang. Hva skal vi gjøre hvis vi nå ønsker å gå derifra og dit? Hva gjør vi da? Hva gjør vi da med delta x?
Vi ønsker å finne, ikke stigningstallet over det intervallet der, men vi ønsker å finne det i dette punktet. Vi ønsker å gå fra et intervall, finne gjennomsnittlig stigningstall over dette intervallet, til å bare finne brattheten i dette punktet. Nei, men hva må vi gjøre med delta hvis vi ønsker å få det i et punkt? Vi ønsker å finne stigningstallet bare i et punkt. Hva må vi gjøre med delta da? For å finne stigningstallet til et punkt, la intervallet delta x bli mindre og mindre. Så i den grensa, når det intervallet, når gjennomsnittlig intervall blir mindre og mindre, da går vi fra å være et intervall til å bli bare et punkt. Det her er den tekniske definisjonen av en deriverte, som vi ikke skal bruke så mye tid på, men vi skal prøve å forstå den, og så skal vi se regnereglene som den der definisjonen impliserer. Denne definisjonen har en del konsekvenser, og de konsekvensene er vi interessert i. Og i tillegg til så må vi forstå hva en deriverte er for noe, og en deriverte, det er ingenting annet enn et mål på bratthet. Men en bratthet kan være null. Og en bratthet kan være positiv. Og en bratthet kan være negativ. Men det er et mål på bratthet. Og som regel så kan vi dele opp i to. Det er en bratthet som er gjennomsnittet over et intervall. Men hvis det intervallet blir fryktelig lite, da snakker vi om så å si brattheten i et punkt. I den grensen når intervallet blir fryktelig lite. Så vi nesten, så skal vi bare snakke om dette. Jeg vil skrive nesten. Bare resten, i hvert fall, resten av kurset, så skal vi snakke om derivasjon i et punkt. Hvor mange har sett den definisjonen her som står på... Hvor mange har sett den definisjonen her før opp med han? Ja, det er under halvparten. Men det er bra dere har sett den før. Men hvis vi ser på dette her... Det som står der... Jeg vet ikke om dere ser dette, er det stort nok? Det som står her... Hva er det for noe? Det som står oppå der, hva er det? Endring i y, ja. Og det som står i kjelleren... Endring i x, ja.
Og det her den stigningstallet i et punkt eller intervall. Det her stigningstallet i et punkt eller intervall? Det stigningstallet i et punkt fordi at vi har tatt det når intervallet blir ekstremt lite. Og i den grensa, dette er en grenseverdi som ikke er et tema i dette kurset. Og i den grensa, når det intervallet blir ekstremt lite, såkalt infinitesimalt lite, som ikke vi skal bry oss om, det betyr ekstremt lite. Da går vi fra å være gjennomsnittlig bratthet, eller gjennomsnittlig stigningstall over et intervall, til å være stigningstallet i det punktet. Så her er nobbypellene våre, som vi startet med innledningsvis, og så den her lille tråden som vi så. Da snakket vi jo om stigningstall eller bratthet i et punkt. Så dette her brattheten i et punkt. Så har jeg lyst til å spørre dere om et spørsmål. Kanskje vi skal bli enige om et navn. Lyst til at vi skal bli enige om et navn. Hvordan notasjon har dere brukt på den deriverte? Det jeg litt interessert i, og vi skal bli enige om hvordan vi skal gjøre det nå, og så tar vi litt av, om ikke avstemning, så i hvert fall jeg har lyst til å høre med dere hva dere er mest vant til. Så hvis vi nå ser på øverst på side 137, derivasjon. Derivasjon, og så notasjon. Så det her kan dere skrive helt øverst på side 137. Kan dere skrive? Altså, deriverte f derivert av x, eller 2 df dx. Hvor mange har sett denne måten å skrive en derivert av funksjonen på opp med han? 80% vil jeg si. Ok, neste. Hvor mange har sett denne måten å notasjonen for å skrive en derivert av en funksjon på opp med han? 20%. Der kan dere velge. Men jeg har lyst til at vi skal kanskje bruke mest den der, men det det samme. For hva fordelen med denne her, tror dere? Hva det vi deriverer med hensyn på? X, ja. Og for å understreke hvilken variabel vi skal finne stigningstallet til, så sier vi en X her nå. Hvis vi ser på de figurene her, som vi snakket om i sted, for eksempel den der, ja, og nå skrev jeg selvfølgelig ikke på det, men dere har gjort det. Ja. Dere skrev på en x her, gjorde dere ikke det? Og så en f av x her, jeg har glemt å gjøre det. Men det har dere gjort, ikke sant? På side 137. Hva det som på y-aksen så har vi f av x, og på x-aksen så har vi... Og når vi har en sånn funksjon, som det her, som har x der og f av x der, og så skal vi finne stigningstallet i et punkt, for eksempel her. Sånn som dette. For å understreke da at det her er x på x-aksen, pam pam, så skriver vi det på denne måten. Og hvis vi da bruker den definisjonen her, da kan vi gå på side 38, kan alle slå opp der, så kan vi utlede en regel som sier følgende, at hvis vi har en funksjon, skal vi ta et eksempel her, i stedet for f av x er lik 3 ganger x i andre,
Det er bare en vanlig funksjon. Og så skal I finne df av x dx. Så kan I bruke den regelen der. For det som skjer her da, den skal I bare vise for dere. Altså bare skrive den opp for dere, den regelen her. For hvis vi bruker definisjonen som vi lærte om på forrige side, definisjonen av deriverte, da kommer vi frem til denne regelen etter hvert. Og nå skal jeg vise hvordan vi bruker dette notasjonsmessig. Så det eksempelet her kan dere skrive rett under her hvis dere vil, på side 138, det får dere plass til. Så dette er en ting for seg selv. Men da bare skriver vi opp igjen det her, en gang til. D, dx, og så en parentes. Og da ser du at i stedet for f av x da, så setter jeg inn hva for noe her? Ligningen, ja, som 3x i andre. Og det her betyr at jeg skal derivere det uttrykket der med hensyn på x. Og da sier jeg regelen der at hva min a i dette tilfellet? 3, ja. Bra. Det den a'en der. Og hva min Nils? Den 2. Så den deriverte av dette uttrykket ifølge denne regelen hva for noe? Først så skal jeg ta og flytte ned den toeren, så får jeg 2 ganger, og så må jeg ha 3x, og så oppgir de 2 minus 1, ja. Og 2 ganger 3 er x oppgir de første, og det kan vi første trenger vi ikke skrive. Det rett. Bra. Et lite eksempel til. Den regelen der, 3,6, skal vi bruke, ja, små ganger bruker seg 1000 ganger, for det et veldig stort tall, og det nesten reelt det i denne sammenheng. Vi kommer til å bruke det mange ganger i det kurset her. Og vi kommer til også å bruke det mange ganger i øving 3. La oss ta et lite eksempel til. La oss se litt lenger ned på side 137. Vi tar en konstant. F av x er lik 7. Og så tar jeg bare derivere den her. F av x dx er lik. Og så gjør jeg sånn som vi gjorde i sted. Dx av. Og hva skal jeg sette inn her? Og en konstant funksjon, den ser jo typisk sånn ut. Hva stigningen til den? Med andre ord, hva stigningen til en konstant? Ja. Det var den. Så skal vi ta en neste, eksempel på en neste. Skal vi ta den her. Vi har en funksjon f av x. Jeg liker 3x i andre, og så har jeg g av x, like x i 7. Sånn. Og så skal jeg ta og derivere, nei, jeg vil ta f, jeg vil gjøre sånn i. Sånn vil jeg gjøre det. G og h, det ikke sånn? G og h. Og så kaller jeg f av x summen av det her. F av x er lik g av x pluss h av x. Og så tar jeg og deriverer denne.
Her er bare en måte å skrive på at jeg skal d for derivere og derivere med hensyn på. Så jeg tar bare d dx av f av x som er lik den pluss den 3x i andre pluss x i sjuende. Når vi deriverer den første, så får vi 6x pluss, og så skal vi derivere den andre, så får vi 7x i sjette. Det er rett. Ferdig. Hvis det har stått en minus der, da? Minus 7, hvis det har stått en minus der, hva har det stått der, da? Så skal jeg vise dere et liten kjempelurt triks til, som gjør at dere greier å gjøre øving 3. Nå skal jeg vise dere noe lurt. Dere må ikke følge godt med, for den som får med seg dette her, og kan se det igjen på video hvis du ikke greier å observere med en gang, greier å gjøre hele øving 3. Og det kan vi faktisk bare skrive øverst på side 138, for det er bare denne regelen vi skal bruke. Skal vi bruke den regelen der nå, og det er bare to linjer. F av x er lik 7 delt på x i andre. Nei, jeg vil bare ha sånn i 7 delt på x, sånn vil jeg bare kalle det. Det er mitt eksempel. Er dere enige i at det her er det samme som 7 ganger x i minus 1? Kjøper dere det? Skal vi ta og derivere f av x med hensyn på x, så tar vi bare den der for seg selv. Det er x, og så setter jeg inn for f, setter inn for f her, og f er bare hva er A? Hva er Nils? Hva blir da det her? Når vi deriverer og bruker denne regelen som står på tavla her. Ikke sikkert at det må kanskje se litt heile da. Bruk denne regelen, da får vi minus gange gange ja, og her er jo minus 7, og hva er x opp etter minus 1 minus 1? Han minus 2, det er samme som, det er ikke samme som kvadratrot, nei, når det er minus i kjelleren. F av x er lik 7 delt på x, og da dette her det samme som x i minus første. Hvilken type ligning er dette her? Linjær, førstegradsligning, andregradsligning, tredjegradsligning, eller rasjonalfunksjon. Hva er store trikset her? Å skrive kjelleren som opphøyd i noe negativt?
Det er det store trikset. For når vi gjør det, da kan vi bruke hvilken regel? Og det er dette, denne regelen, og det vi kan bruke for å gjøre øving 3, blant annet disse oppgavene der. For når vi har, for eksempel det her, hvis vi skal finne toppunktet her, hvordan gjør vi det? Hva er det som gjør at punktet der er unik i forhold til alle andre punkt? Det her punktet der skilles ut fra alle andre punkt på grafen. På hvilken måte? Hva kan vi si om brattheten? Ja, det er null, ja. Og hva er en derivert da? Ja. Kom på øving i morgen. Da kommer hjelpelærerne og hjelper dere i 3 timer fra 12 til 3. Så dere får 3 øvingstimer i morgen, og det hjelper om dere med deriverte. Ok, takk for i dag.